spørsmål eller kommentar? Ok, det er jo sånn som jeg hater når lærer gjorde det, skrev sånne ting på tavla. Når du hadde vært ute i pauser, så kom jeg inn og så sto der masse. Men jeg har gjort det da, så jeg skal ta litt med ro, så alle kan få skrive ned hvis de vil. Men det som er forvirrende hos rockene da, hvis jeg kan si sånn om helten min, det er jo at det er 4-4-4, og går forferdelig sur i dette her da. Men hvis vi begynner med stats- og nasjonsbyggingsteorien hans, så sier han det at hvis du studerer de europeiske statens framvekst, så har det skjedd gjennom statsdannelse, nasjonsbygging demokratisering og omfordeling eller redistribusjon. Og dette har jo da skjedd, kan alle se det, du kan kanskje ikke se det der, men det har skjedd sånn. Som et sentrum har lagt under seg periferien gjennom statsdannelsen og forsøkt å få periferien til å tenke likt som sentrum gjennom å snakke samme språk, tro på samme Gud og så videre. Og vi skal komme til at dette ikke er like lett i alle land da. Det er der vi skal. Men i noen land har det gått lettere enn andre. Så det har vært, kan du si, de to første fasene, de går fra sentrum mot periferien. De to neste, de går fra periferien mot sentrum. Han har en sånn, det er en sånn veldig fin figur, som kanskje dere har sett i, ja, den skal ikke, den gjør det egentlig bare litt mer komplisert. Men det handler jo da om at du med militærmakt legger deg under deg et landområde, som du da administrativt på et eller annet vis kontrollerer. Så prøver du å få det landområdet til å bli homogent kulturelt sett, gjennom skolen, gjennom folkeopplysning, gjennom verneplikt og så videre. Men så slår da periferien krøll på seg, hvis du kan si det sånn, og så begynner de å kreve medbestemmelse og omfordeling. Og vi snakket nå på terrassen her om bygging av broer og veier og tunneller på Vestlandet da. Om det er verdt pengene egentlig for å holde på folk på øyene. Jeg er veldig glad i øyene her ute da, så det var egentlig sånn det begynte. Men spørsmålet er om hvor mye skal periferien få igjen? Så vil jo sikkert periferien alltid si at ja, vi får ikke nok igjen. For vi skaper verdiene her, og det kan du alltid diskutere, hvor skapes egentlig verdiene? Det er ikke noe tvil om at akkurat denne delen av Norge da, er veldig verdiskapende, og veldig lite avhengig av offentlige overføringer, som veldig mange andre områder er. Så sånn sett har denne delen av Norge ordene i behold. Sørland er faktisk også veldig, vi får Vest- og Øst-Agder får veldig lite penger fra staten i forhold til for eksempel Finnmark og Troms og så videre. Så klart noen periferier har litt mer ord i behold når de sier ja, men vi skaper verdier enn andre da. Men så er det jo noen som mener at alt er verdiskaping, ikke bare privat næringsliv, men også da offentlig innsats og så videre. Så poenget er i hvert fall fire faser som da går over tid. Og noen land gjør dette kjapt, noen land bruker lang tid. Og de som er mest stabile da, sier Rokkan, det er de som har brukt lang tid på dette. Storbritannia er jo sett på som et veldig stabilt land som vi skal se. Storbritannia var tidlig dannet som stat. Det var tidlig territoriell kontroll. De utviklet ikke bare administrativ systemer for skatteinnkreving, men også politiske systemer med det britiske parlamentet som går tilbake til egentlig helt til 1200-tallet. Og du har da fått en gradvis utvikling som har gått sånn trappevis. For de har hatt god tid, kontroll, og det har utviklet seg gradvis. Schweiz er eksempel på det samme. Stabil og god utvikling som går tilbake til 1291. Men en helt annen modell enn Storbritannia. Så du kan da spørre, ja, men er det tidsfaktoren som er viktigst, og ikke hva slags system? Tyskland, motsatt. Tyskland
skulle bli en stats og nasjon og demokratisere og omfordele på veldig kort tid. Tyskland ble jo samlet av små stater, akkurat som Italia på 1870-tallet, Italia på 1860-tallet. Begge de to landene opplevde sammenbrudd, fascisme og nazisme. Mussolinis fascist overtok makten i 1922, egentlig i Italia, Hitler i Tyskland i 1933. Dette er en prosess som egentlig du må løse den utfordringen før du tar den, før du tar den, før du tar den, sier Rokkan, hvis det skal lykkes. Så det er da stats- og nasjonsbyggingsteorien hans. Så kan du da si at parallelt med denne utviklingen så skjer da fire hendelser i europeisk historie. Det første er reformasjonen. Det andre er den franske revolusjonen. Det tredje er den industrielle revolusjonen. Og det fjerde er den russiske revolusjonen. Og disse fire revolusjonene, dette er en religiøs revolusjon, dette er en politisk revolusjon, dette er en økonomisk revolusjon, og dette er en internasjonal revolusjon, kan vi egentlig si. Fordi den russiske revolusjonen handler ikke om kommunisme i hele verden. Men så får vi etter hvert da en venstreside som blir splittet mellom verdensrevolusjonen og nasjonalrevolusjoner, eller sosialdemokrati og så videre. Så du kan si disse to prosessene går parallelt. Stater dannes, utvikles, og noen dør, og noen lever videre. Men parallelt med det så skjer det da ting i europeisk politikk som får innvirkning på denne prosessen. Og den innvirkningen av disse da, de fire kritiske hendelsene, den skjer her. Så du kan si den tredje fasen som Rokkan da daterer til sånn midten av 1800-tallet og utover, til midten av 1900-tallet kan du kanskje si, men selvfølgelig fremdeles er det jo politisk konflikt om partier og valg og så videre. Men det begynner da når disse samfunnene etter hvert får satt seg og åpner opp parlamentene for nye interesser. Den fasen påvirkes av disse kritiske hendelsene som skaper ideologier i det europeiske folk. Og ikke bare ideologier, men de skaper også partier og organisasjoner som da må legitimeres av systemet som er bestående. De må inkorporeres. De må bli representert. Nå skrev jeg veldig stygt på TV og greier, eller på film. Og de må da eventuelt komme inn i den utøvende makt. Og da blir det også fra den perifere til sentrum. Det er korrekt. Og da er det perifer i en videre forstand enn bare territoriell, altså at du er fra Fjørtofta eller hvor du måtte være i øy ute i havgapet. Det er det at du er ikke en del av systemet. Sentrum her ble jo da nasjonalforsamlingene, periferien ble alle som står på utsiden. Helt korrekt. Så du kan si, dette handler om den tredje fasen hos Rokkan da, hvor periferien ønsker inn i systemet, og da er de avhengig av at det bestående system aksepterer dem, inkorporerer dem, lar de få representasjon og utnevne makt. Om det er Syria, eller om det er Russland, det kan du helt sikkert. Det kan godt være, men ikke så vidt jeg har oppdaget det. Men det er en tysker som heter Peter Flora som har prøvd å lage Making Sense of Rokkan. Han skrev en sånn bok som hadde et 90-siders innledningskapitel, men egentlig ble bare enda mer forvirret å lese det. Så, jeg skal tenke litt på det.
Men det er klart, du har et poeng, fordi at la oss si at disse disse skillelinjene som skaper ideologiske forskjeller i Europa, for eksempel den franske revolusjonen, skaper skillen mellom er det staten eller kirken som skal oppdra folk. Skal skolen være religiøs, eller skal de være verdslige? Vi har akkurat den debatten i Norge i dag. Den sittende regjeringen vil ha mer privatskoler, men da får du også kanskje mer religiøst fundamentalistiske skoler. Vil vi ha det? Det er akkurat samme konflikt. Men de der fire kritiske hendelsene, de har vel betydning for mer enn den demokratiseringsfasen? Det er helt korrekt. Det er helt korrekt. Så hvis det er det... Ja, så du kan... Jeg mener, jeg har akkurat liksom laget sånne trekklinjer fra de, alle de fire første fasene til... Nei, han har, men la meg heller si det sånn da, så at det får konsekvenser for hvordan, fordi at demokratisering får konsekvenser for hva slags system du får. Ja, ja. Og statsdannelsen har jo betydning for hvordan demokratiseringen blir. Ja. Det er korrekt. Det er helt korrekt. Det er korrekt. Så det er jo det som er noe av det som da gjør problemet, at disse her går over i hverandre nesten på alle mulige måter. Det er en sånn koblingsskjema til en PC. Ja, altså hvis du bare lærer å skille fra hverandre, hvis du lærer å skille fra hverandre, så kan du si at for eksempel så er jo, altså den industrielle revolusjonen skaper jo et skille mellom sentrum og periferi. Hvor da periferien ønsker å komme inn i den utøvende makt og så videre. Nei, alle disse tre kan du si er modeller. Faser er egentlig bare det at en modell forutsetter her da at du har en fase som da kan avsluttes før du begynner en annen, og så videre. Det er ikke samme sagt du får det til. Noen ganger så får du dette oppover hverandre. Her kaller vi det en akkumulering av faser. Er det hastigheten i denne prosessen? Det må jo ha veldig stor betydning med hva slags kommunikasjon. Ja. Det er den russiske revolusjonen. I dag gjør du sånn, ser du i Sankt Petersburg, med internett. Så det er helt, helt sentralt. Hastighet, i dette tilfellet funksjonell hastighet, rett og slett å ta toget for å komme dit, eller å kunne sende en melding på internett. Men også da om det er mulig å stoppe dette. Det er jo også da at en stor nabostat kan jo stoppe en eventuell... altså før så var det jo også slik at stormaktene satte inn sine konger og dronninger og giftet sammen for å styre systemet. Mens det da er jo umulig å gjøre i dag. Så hastighet og evne til å gjøre ting på tvers av disse territorielle grensene er veldig viktig. Og det er klart det er mye vanskeligere i dag å bygge en nasjon og en lojalitet internt i et land når du har så lette kommunikasjonsmuligheter som du har. Flere spørsmål. Nå begynner du å bli livlig her, så. Ja, eksamensrelatert, da. Hvis man sier man får en oppgave på eksamen, du har husket eller pugget den der, kan du skrive ned den sånn? Ja, altså det er alltid imponerende hvis den, hvis den greier å summere opp i en tekst. Ja, men da må du bare skrive det at dette er slik jeg forstår Rokkan. Og gjerne også inntrykk av at du vet hvordan Rokkans faser, men du vil da legge vekt på. Men det alltid, jeg synes det er alltid imponerende å lese oppgaver hvor kandidaten da har stoppet opp litt og prøvd å summere opp for å hjelpe gjennom en tabell eller en annen sånn oversikt. Men det er viktig at ikke bare, en skal jo til en viss grad reprodusere pensum, men gjerne vise at den forstår hvordan det skal brukes også. Så. Yes. Men tid, altså å komme tilbake til tid, det er jo en viktig, det er en viktig variabel i all form for politikk da. Men jeg snakket også, jeg sitter her og pratet med en jurist en gang, en privatpraktiserende jurist. Hun sa at tid er veldig viktig i rettsapparat, altså tid er også veldig viktig for å kjøle ned kanskje to parters konflikt med hverandre. Dette kan gå tid, så kan de kanskje se hverandre på en annen måte, eller se at saken var ikke så alvorlig. Så det er klart, det er jo litt, derfor også vi har to kammersystemer i politikken som vi skal komme til. Eller en av grunnene til at vi hadde Olsting og Lagting var jo at du skulle gi det tid til å modnes.
Så det er jo det motsatte, det du sier, altså, jo lengre tid du har, jo mer fornuftig blir forhåpentligvis avgjørelsene da, og vedtagene. Så tid er en viktig del i politikken. altså, vi skal se litt også på dette med konstitusjonell prøvingsrett. For eksempel i Norge, hvis du skal endre grunnloven, så må du foreslå en endring i et storting, og så er det neste storting som tar endringen, og da må det være med 2/3 flertall. Og det er jo et sånt forsøk på, hei, stopp, nå må vi bremse litt. Dette går for fort. Altså, det skal ikke være opp til en mer tid sittende flertall å endre grunnleggende regler i demokratiet. For vi må ikke glemme at det, altså, det er en ting som skiller demokrati fra andre styringsformer. Demokrati kan oppløse seg selv på lovlig vis. Og det er jo sånn spørsmål apropos legitimitet, der var vi, inkorporering. Bør antidemokratiske partier få lov til å stille til valg? Eller bør de ikke det? Altså bør de ha, de kan godt være, du kan ikke forby et antidemokratisk parti, et demokrati, for du har forsamlingsfrihet og ytringsfrihet. Men trenger de få lov til å stille til valg, altså bli inkorporert i systemet? Det er ikke noe... Tyskland har forbud mot nazistiske partier, for eksempel. Så Tyskland er jo et demokrati. Alle vil si at det er et demokrati. Men de forbyr da nazistiske partier å bli inkorporert i systemet. Er det riktig et demokrati? De har også forbud mot folkeavstemning, for eksempel. Det klart, ja. Det må jo være hvis partiet sto mot andre akseptable verdier på samfunnet. Ja. Som det ikke var lovlig. Som en slags overordnet sikkerhet for at det holder. Det er en veldig viktig del av det vi skal komme til senere, at noen land har da en sterk prøvingsrett, altså de binder politikerne. Storbritannia er det helt motsatt. I Storbritannia så er det stor respekt for det representative demokratiet. De sier at hvis de ikke blir fornøyd med det The Conservatives gjør for det nå, spark de ut og få inn Labour. Er du ikke fornøyd med de 5 årene de får sitte? Out. Men du må ha den parlamentariske fleksibilitet. Andre land har jo da en mye sterkere, for eksempel USA har en mye sterkere konstitusjonell binding på politikken. Med Bill of Rights og så videre. Og så kan du da igjen ha bindinger på hvordan du kan endre eventuelt. Og det er dette som er forholdet mellom rettsstat og demokrati. Og ved siden av Rokkan sin arbeid, så er nok en bok skrevet av, jeg vet ikke om jeg kjenner han, Francis Sejersted. I 1984, den boken som har innvirket mest på min tanke om demokrati og statsvitenskap. Han var jo tidligere formann i Nobelkomiteen, men professor i historie. Publiserte en essaysamling i 1984 som heter Rettsstat og demokrati. Hvor han er opptatt akkurat dette med at demokrati handler jo om at vi til enhver tid skal kunne ta avgjørelser som er til best for oss, i tråd med de verdier vi har. Men bør det også være bremser på disse? Bør det være noen rettsstatlige bindinger som sikrer deg mot flertallets valg? Alexis de Tocqueville, den franske adelsmannen som reiste rundt i Amerika på begynnelsen av 1800-tallet, og skrev en tjukk, flott bok i 1835, Democracy in America. Han var veldig fascinert av hvordan amerikanerne hadde et politisk system som sikret utvikling og vekst, men samtidig hadde de Bill of Rights og bremser på at ikke majoritetens tyranni skulle få lov til å slå igjennom. At et flertall kan overkjøre et mindretall. I Norge kan du kanskje si at vi har en minoritetens tyranni. Hvis du for eksempel er veldig opptatt av at Norge skal bli medlem av EU, hva stemmer du på da i Norge? Høyre, ja, men hjelper det noe? Hvorfor ikke? Nei, for Høyre må alliere seg med noen som er mot EU. Så kan du si, ja, men da får vi prøve Arbeiderpartiet da, for de er jo også nesten for. Ja, men de må jo også alliere seg med noen. Så klart hadde Høyre og Arbeiderpartiet gått sammen, så kunne du ha stemt på dem. Men det er et veldig godt eksempel. Hvis du er veldig opptatt av at Norge skal inn i EU, uansett hva du gjør, så skjer det ikke. Fordi de partiene som på hver sin side egentlig er veldig like, det er jo to partier som virkelig er like i Norge, det er Høyre og Arbeiderpartiet, de elsker å hate hverandre.
Hvorfor gjør de det? For det er en politisk skillelinje, sier Rokkan, som overgår alt mye annet. Hvis du studerer Stortingets avstemningsarkiv og ser hvem som stemmer sammen om hva, så er Høyre og Arbeiderpartiet veldig like. Men det er nesten utenkelig at de kan gå i en eller annen form for storkoalisjon, som vi kaller det. Og hvorfor kaller vi det storkoalisjon? Fordi de går over skillelinjer. Angela Merkel er i en storkoalisjon med Sosialdemokraterne nå. Og hadde valget mellom hadde de grønne eller Sosialdemokraterne, og valgte da Sosialdemokraterne. Ok. Det var da fire terskler politiske partier må passere. Ikke bare politiske partier, men også interessegrupper, frivillige organisasjoner og så videre. Ok. En annen nevnt Arendt Leipart. Jeg tror jammen jeg skrev det riktig i sted også. Arendt Leipart er han er egentlig nederlender, men han har bodd og levd og skrevet i Amerika i hele sitt liv, og han tilhører den generasjonen til Rokkan. Jeg vet ikke om Leipart lever fremdeles, men i hvert fall han er litt yngre enn Rokkan, men han tilhører den generasjonen som hadde stor innflytelse på utviklingen av moderne statsvitenskap på 70-, 80- og 90-tallet. Han skrev da en bok i 1984 som kom i diverse utgaver siden, hvor han kjører en modell, og så sammenligner han da land, stater, system, med utgangspunkt i den modellen. Og da kan du jo også, som Seip sa mot Rokkan, ja, dette er modellenes tyranni. Vi får se. Igjen, hvis ikke du har noe å sammenligne utifra, så er det umulig å snakke om variasjon, for det må jo variere i forhold til noe. Og det Leipzig sier at du kan studere demokratiske, nå går vi tilbake til det, demokratiske styringssystemer med utgangspunkt i 10 variabler, altså 10 kjennetegn som kan variere. Og det første er hva slags partigrunnlag har den utøvende makt. Er den utøvende makt basert på ett parti eller flere partier? Jeg har akkurat nevnt Norge som et godt eksempel, der du har to hovedpartier i politikken som egentlig er veldig like, men fordi det er en skillelinje som dominerer norsk politikk, høyre og venstre, så går de heller i allianser med partier som er mer forskjellige fra dem enn å samarbeide. Det er klart det er mye større forskjell på Høyre og Fremskrittspartiet enn på Høyre og Arbeiderpartiet. Det er mye mer forskjell på Arbeiderpartiet og SV enn Arbeiderpartiet og Høyre. Kommer litt an på hvilken fløy Arbeiderpartiet vi snakker om, Giske-fløyen eller nå ble det vel større fløyen da. Men generelt sett så er det er mye større forskjell internt i de familiene enn det er mellom familiene. Det er ikke et særnorsk fenomen, men i andre land så er koalisjon på tvers av denne skillelinjen mer vanlig. Vi skal komme tilbake til disse, frykt ikke. Det andre er da forholdet mellom regjering og parlament. I Storbritannia så har du en måte å sette sammen parlamentet på gjennom valgsystemet, som gjør at du får en majoritet, eller ideelt sett, nå vet vi at akkurat for øyeblikket er det ikke det. Men tanken er at du skal få en reell majoritet, som da statsministeren kan styre på bakgrunnen av. Ønsket er da et mektig parlament med en mektig statsminister. Hvis da folk er misfornøyde, hvis velgerne ikke er noe glad i dette, stem på noe annet. For å få det til, må du da på en eller annen måte rendyrke et partisystem, så det blir to parti, one winner, eller winner takes all, majoritarian, Westminster-modellen, det er mange, mange begrep for dette, partisystemet, som igjen da avhenger av valgsystemet, som vi skal se. Og det er da det fjerde punktet, mens det femte punktet her er hvorvidt interessegrupper er representert i systemet. Har LO og NHO sterk innflytelse, for eksempel? Dette er det vi kaller
jeg skal komme til senere, en funksjonell, altså funksjonell forståelse av makt. Hva slags funksjon skal regjeringen ha? Skal partiene ha? Valgsystemet ha? Skal valgsystemet innrettes slik at du får fremtvunget et topartisystem? Eller er det viktig å ha et valgsystem som er veldig representativt, og da du får som resultat mange partier? Og her er det ingen, altså på disse fem variablene, så er det ingen gitte svar, gitte verdier. Noen land skårer veldig høyt på topartisystem. Statsministeren har flertall i parlamentet, styringsdyktig, sterk. Andre land skårer høyt på det absolutt motsatte. Vi skal da se på eksempler på begge deler. Men Leipzig sier dette, du kan sammenligne styringssystemer utifra partisystemet, hvordan partisystemet er et resultat av valgsystemet, og hvordan dette da påvirker forholdet mellom regjering og parlament, og hvilke partigrunnlag som ligger bak styringen av landet. Og Storbritannia er jo da, det er derfor det britiske parlamentet her. Storbritannia er jo eksempel på et parlamentarisk system, hvor hele ideen i parlamentarismen er at parlamentet skal danne styringsgrunnlag for regjeringen gjennom at du har et valgsystem som fremmer todeling av politikken. I England så er parlamentet Parlamentet er både upper house og under house, eller House of Commons og House of Lords. House of Commons har 659, House of Lords har 1200 representanter. Tradisjonelt så er da overhuset, altså House of Lords, utpekt i Storbritannia. Men dette kom da en endring med under Tony Blair i 1997, mens da underhuset er direkte valgt. Og sånn er de, vi skal komme til det også, alle de tokammersystemene vi har i Europa, så er det vi kaller underhuset, eller førstekammeret, det er direkte valgt, og det er der de viktigste beslutningene tas, mens da overhuset, som noen steder heter House of Lords i England, senatet i Frankrike og Italia, i Tyskland er det Bundesrat og Bundestag. Det overhuset, det har en litt annen funksjon, som i større grad kan du si er en sånn la stoppe og tenke litt funksjon. I noen land så er det symmetri, begge kammer har like mye makt, men i de fleste land er det en asymmetri. At det er underhuset, det direkte valgte, som bestemmer, og de andre er egentlig bare der for å holde de andre i ørene. Vi hadde i Norge også odelsting og lagting, som noen sa er en viss tilsvarende, men egentlig så er det ikke det. For selv når Stortinget da hadde odelsting og lagting, som vel ble avskaffet i 2009, var det, så ble de valgt i det samme valget. Men et reelt tokammersystem har et valg for første kammer, og et annet valg for andre kammer. Men her snakker jeg om House of Commons, altså første kammer underhus i Storbritannia, de 659 representantene, de du ser på TV når de sitter wey, wey, og roper til hverandre. Og hvis du ser på det, det er ganske artig å se på, så er det jo en todelt sal, hvor de som har makten sitter på den ene siden, og de som er i opposisjon sitter på den andre. Og ifølge Frank Aarbrot, min gamle lærer og kollega gjennom mange år, så er det da to kordelengder fra den benken frem til en hvit strek. Og hvis du går over den streken, jeg vet ikke om det er sant eller ei, men det er en god historie, så jeg skal ikke ødelegge en god historie med dårlige fakta. Hvis du går over den streken, så går du over til den andre siden. Og noen ganger så har det ikke vært helt edru alle mann, så de har sjanglet over visst nok, og så kan du endre da makten mellom posisjon og opposisjon. Men Storbritannia er rendyrket posisjon, opposisjon, klart og tydelig. Og det er ingen grunnlov i Storbritannia. De har en common law tankegang, altså en sedvane tankegang. Og du har noen som sier, jo, men Magna Carta, som er et sånt såkalt frihetsbrev fra 1215, det er vår grunnlov. Det er nok basisen for tanken om parlamentets uavhengige makt. Men i prinsippet så har du ingen grunnlov i Storbritannia. Du har bare lover som er gitt opp igjennom, og som da får sedvane. Så hvis du da skal ha en eller annen lov om
om drosjedrift i London, så må du da gå og sjekke i en lang ramse av lover. Fra 1689 var det en lov om hestedrosjer i London. Kan den brukes for oss? Så tanken i det britiske systemet er parlamentarisme, og parlamentarisme betyr at politikken, ikke nødvendigvis at det parlamentet skal ha makt, fordi at parlamentet har makt gjennom en sterk statsminister. Og hvorfor har du en sterk statsminister? Jo, fordi hun eller han har flertall i parlamentet. Ikke som i Norge, der du må søke koalisjoner, og ergo får du svak statsminister. Skal vedde på at Erna Solberg gjerne skulle ha hatt flertall, for da kunne hun styrt. Men er det ikke også sånn at han må ta sine fra parlamentet? Altså de ministerene som sitter rundt statsministeren er fra parlamentet? Det vet jeg faktisk ikke, men det kan godt være. Ja. At statsministeren kan både ansette og si opp og greie de folka, sånn at da blir jo de på en måte avhengig av han. Ja, men det kan jo også statsministeren i Norge gjøre, men han trenger ikke, eller hun trenger ikke å ta de fra parlamentet. Men det kan godt være, for det styrker jo da, for det som er poenget er at det er en veldig sterk link mellom parlament og statsminister. Og statsministeren er da avhengig av å ha flertall i parlamentet. Det er jo alle statsministre i parlamentarisk demokrati, også i Norge. Men får de ikke det, så må de søke allianser. Nå har vi skal komme til det senere, i Storbritannia har vi for øyeblikk en koalisjonsregjering mellom liberale og konservative, og det er første gang på 70 år. Så i Storbritannia er regelen at ett parti har flertall i parlamentet. Og hvorfor har de det? Jo, for de har et valgsystem som fremdyrker to store partier. Storbritannia har 659 representanter i underhuset, og da er det 659 valgkretser. Og det er bare en som kan vinne i hver valgkrets. Ergo, så er det veldig vanskelig å komme som et nytt parti og vinne allerede eksisterende valgkretser. For hvem vil stemme på et parti som du antageligvis ikke tror vil vinne frem? Noen sier det er veldig bra, noen sier det ikke bra. Men nå har vi jo da fått den situasjonen at det liberale partiet er kommet inn i regjering fordi det konservative ikke fikk nok. Men det du ender opp med i Storbritannia er at du kan få et parti for eksempel med 17% av stemmene, men kanskje 3% av representantene. Men det er slik de vil ha det. For det skaper effektivitet, det skaper da stor grad av legitimitet, for de leverer varen. Hvis det blir for mye forhandlinger, for mye hestehandel, så vet du ikke hva du får. Og det er jo sånn som i Norge da, hvis du stemmer på Høyre for du vil inn i EU, så skjer ikke det. Ja, ok. For jeg stemmer Arbeiderpartiet neste gang, nå skjer det heller ikke. Så sitter du kanskje hjemme tredje gang. Så, sånn er det. Skal vi se, nå har jeg gått litt i surr med klokka her, men jo, jeg har klokke, men jeg vet ikke hva tid vi begynte. Vi begynte kvart over. Så vi skal ha pause kvart over, kanskje? Ja. Da kjører vi litt til. Hvis vi da ser på dette med utøvende makt, så har jeg da nevnt at i Storbritannia så er den utøvende makten veldig sterk, og den utgjøres av en statsminister. Og hun eller han er sterk fordi at de som regel har flertall i parlamentet. Jeg vet ikke om dere følte det samme, eller om dere tenkte over det i det hele tatt, men da Arbeiderpartiet, sammen med Senterpartiet og SV, fikk flertall, var det i 2006, så ble jeg litt sånn redd. For vi har vært mindretall så lenge, tenkte jeg, uff, hva kan de nå få til når de har flertall i Stortinget? Nå skjedde det jo ikke så allverdens mye da. Men det er jo sånn det skal være egentlig. Men vi hadde altså ventet oss til mindretallsregjeringer i Norge, i hvert fall hadde jeg da, at det ble litt sånn skremt når parlamentet egentlig fungerte som det skulle, eller parlamentarismen gjorde. For tanken er jo at regjeringen skal ha flertall i parlamentet. Og i Storbritannia så er valgsystemet innrettet på nettopp å fremdyrke en sånn tenkning. Og det er ikke noe, det er ikke noe grunnlov som kan hindre parlamentet i å fungere effektivt, statsministeren i å være pågående og aktiv. Og folkeavstemninger er nesten aldri brukt. Det er medlem, de som da er valgt ut fordi dronning Elisabeth liker dem, er det rett at de skal være med å stemme? Nei, men det er ikke fordi at hun liker dem. Hun må bare gjøre det som da også kongen i Norge må gjøre. Spør den som har flertall i parlamentet om å danne regjeringen.
Faktisk er det skille mellom dronning og parlament i Storbritannia så sterkt at dronningen ikke har adgang til parlamentet. Og sånn, ja. Men da snakker du overhuset. Ja. Men i underhuset så fungerer det akkurat som i Stortinget. Vanlig valg. Nei, men det var jo dette Tony Blair da ønsket å endre på, at de som sitter i overhuset ikke kan sitte da fordi de har familiebånd og plass å gå i arv. Jeg vet ikke om det følger politikken i EU da, men EU har jo en såkalt utenriksrepresentant som heter Catherine Ashton. Det er hun som da er talskvinne for EU, for eksempel i Ukraina-saken. Og hun styrer da EUs utenriks- og sikkerhetspolitikk. Vi kaller det ikke minister, men hun er i prinsipp en utenriksminister. Hun er baronesse, men hun kommer egentlig fra veldig alminnelige kår og kommer fra Arbeiderpartiet, men ble utnevnt som baronesse da på livstid som representant for arbeiderbevegelsen. Så i dag fungerer utnevnelse i overhuset annerledes enn de gjorde tidligere, hvor de gikk i arv. Så kan du si om det er heller ikke bra da, men det er kanskje en sånn, det er jo en sånn mellomløsning for, apropos tid i politikken. Hvis du skal fjerne overhuset i Storbritannia, så trenger du noen 100 år på det. Så det er ikke gjort over natten. Men den utøvende makten, vi skal komme til disse farverne senere. De landene som har parlamentarisk styresett, skal vi se, unnskyld. Det vil altså si der, den utøvende makten ligger inn i regjering, som ideelt sett har flertall i parlamentet. Det er disse. Og dette er jo da de som er i gul farve der borte. Så vi ser at det er et klart flertall i Europa som har parlamentarisk system à la Norge. Og det mest rendyrkende er Storbritannia, hvor da også parlamentarismen kommer fra. Men vi må huske at Norge hadde ikke parlamentarisme i begynnelsen. Norge hadde en amerikansk modell, hvor du hadde kongens statsråd, Stortinget og Høyesterett. Altså Montesquieus maktdeling, lovgivende, utøvende og dømmende makt. Men så gradvis gikk vi fra den amerikanske maktdelingsmodellen over i en brittisk parlamentarisk modell, hvor regjeringen var avhengig av flertall i Stortinget. Så vi har skiftet da fra en amerikansk maktdeling, à la Montesquieu, til en brittisk parlamentarisme. Alle disse landene har parlamentarisme. Selv Tyskland, som jo er veldig forskjellig fra Storbritannia med at det er føderalt, har et underhus eller et vanlig førstekammer som er som Stortinget, og et bondesrat som er satt sammen av representanter for delstatene. Selv på tross av det, og at de har en president, så er det et parlamentarisk system. Det er de gule her da. Presidentsystem har vi da. Nå går vi langt ut over vårt kjerneområde. På Kypros, som faktisk har en kommunistisk president, og i Georgia og i Hviterussland. Der har du rene presidentsystemer. Semipresidentsystem, altså en blanding av der presidenten har litt makt, men statsministeren har mest makt. Bortsett fra i Frankrike, hvor presidenten har mest makt og statsministeren har litt makt. Det har du i disse landene her. Bortsett fra Frankrike, så er dette landet som er dominert av en sterk statsminister og en svag president. Den finske presidenten pleide å ha mer makt, men er blitt fratatt makt over tid. Når Finland lå der mellom øst og vest, altså så lenge Sovjetunionen eksisterte, frem til 1990, så hadde også den finske presidenten en makt som en balansekunstner mellom øst og vest. Altså uformell makt, i tillegg til at hun, eller han da, hadde ganske stor formell makt. Frankrike har fremdeles beholdt dette med en sterk president, mens disse andre landene har svake presidenter, men ikke så svake som her. I Tyskland for eksempel har presidenten ingen makt. Han er bare seremoniell. Det er bare han som da må si til, akkurat som kongen i Norge, det parti som har flest representanter i Bundestag, vær så snill og danne regjering. Altså de er egentlig bare seremonimestre. Omtrent som en toastmaster i et bryllup. Og så har vi da noen merkelige løsninger med president parlamentarisk, som Russland for eksempel. Og grunnen til at Russland da blant annet ikke er et fritt land, ifølge Freedom House, er jo det at presidenten har alt for mye makt til å kunne regjere gjennom dekreter og så videre. Altså ikke trenger å legitimere det hverken overfor en nasjonalforsamling eller overfor folket. Ukraina er jo også her da. Men det trenger ikke å være som i Russland. Altså det trenger ikke å være
ufritt, for Kroatia er jo et fritt demokrati i dag, medlem av EU. For å bli med i EU så kreves det at du har demokrati, rettsstat og så videre. Og det er bare det at de har da en president som har makt, men som da er igjen avhengig av støtte i parlamentet. I Storbritannia er det, i USA er det jo litt annerledes. USA er jo da beste eksempelet på en direkte valgt president som har sin makt gitt av folket. Men samtidig kan ikke presidenten i USA gjøre noe uten at han får med seg kongressen. Og det er jo det som nå har vist seg vanskelig for Obama, at han har en kongress som har obstruert, og mange har jo sagt at det er pinlig å se hvordan verdens største og første demokrati oppfører seg. Men sånn er demokrati av og til. Det er spill, spill, spill. Kan man bytte ut de som sitter i kongressen? En til. Nei, Obama kan ikke bytte ut. Det er helt klart, de er valgt av folket. House of Representatives er jo valgt av i nasjonalvalg. Senatet er satt sammen av to senatorer fra hvert delstat, som da igjen er valgt. Så han kan ikke bytte ut de. Han kan overtale de. Og det er jo det mange sånne amerikanske serier, West Wing og de serier, har handlet om. Hvor en demokratisk president overtaler republikanere til at hvis du gjør det, så skal jeg gjøre det. Og amerikansk politikk handler jo om de sa bringing the pork home, altså ta med deg svinekjøttet hjem, altså forhandle frem til noen gode avtaler, ta det med hjem til din valgkrets. Og derfor så har du en mye mindre grad av partilojalitet i USA enn du har for eksempel i Europa. I USA så er partiene mye mer valgkampmaskiner, som da mobiliseres til de grader når det skal være valg, men ellers så er lojaliteten veldig mye til valgkretsen din. Om du da må forhandle om å gå over til republikansk side for en periode, for å vinne frem med en ny flyplass eller hva det er, så er det akseptert. Så dette er jo da den utøvende makt som vi ser er da veldig forskjellig organisert i disse landene. Og der tror jeg vi må ta en siste pause. Så begynner vi en halv, hvis det er greit. Så skal jeg gi meg for dagen.